Da skal vi få opp Tine Sundtoft, og så skal vi få opp noen som hjelper oss med powerpointen her. Men Tine Sundtoft, da Erna Solberg skulle sette sammen sin første regjering i 2013, så hentet hun da en minister fra Agder, og det er deg, Tine Sundtoft. Men etter to år så ville jo Tine hjem, og det kan jo jeg skjønne, selvfølgelig, som kommer derfra. Så der har du min fulle støtte, men det som var bra, var at da du dro tilbake til Agder igjen, så fortsatte du ufortrøden ditt arbeid med klima, som du hadde jobbet med mye i departementet. Og du ble jo, var jo da fylkesrådmann i Vest-Agder og satte i gang dette arbeidet som kalles Klimaveikart Agder. Og for at man skal nå 1,5-gradersmålet rundt om i verden, så må jo veldig mye av kuttene gjøres på lokalplan. Og det som er interessant når man gjør kutt på lokalplan, så kan man også drive, hva skal jeg si, klimaforebygging. Så de henger sammen, de to tingene der. Men det ryktes at du har besøkt alle kommunene i Agder. Så godt som. Ja, og det er jo ikke få. Det er jo både Setesdalen og langs kysten og hele greia, men du har et godt ry for å være en som engasjerer om dette på lokalt plan. Så du er nå prosjektleder i det som kalles Agder fylkeskommune. Riktig. Og du blir da simpelthen fylkesrådmann Rådmann. For den nye store fylket fra 1. januar, er det ikke det? Ja. Så da vet vi at man har en god ambassadør der, så vær så god, Tine Sundtoft. Takk skal du ha, Anne. Jeg kommer jo fra en region hvor vi allerede i 2010 laget vår regionplan Agder 2020, hvor klima var et ganske, eller er et ganske sentralt område. Så det en da ser da jeg kom tilbake til Agder, så ser jeg det spennende at Parisavtalen gir drahjelp til vår egen regionplan. Og det er veldig fascinerende å se. Men til tross for at vi har en god plan, så er det en jobb som skal gjøres. Derfor skjønte vi hvordan skal vi få til mer praktisk og godt klimaarbeid på Agder. Jo, vi må samle alle som er interessert i å gjøre noe og bli enige om hva vi skal gjøre. Så da brukte jeg noe av den samme metodikken som vi brukte i forhandlingene på vei til Parisavtalen. Det er å sette folk rundt det samme bordet, så folk ser hverandre i øynene og føler medansvar for å gjøre noe. Så vi da inviterte til det vi kalte rundebordskonferanse på Grønt Senter i Kristiansand. Inviterte inn næringsklyngene, kommunene, næringsforeningene, fylkesmannen, universitetet og andre, og satt oss ned rundt samme bordet, og vi lurte på hvordan skal vi gjøre mer praktisk arbeid på Agder for å redusere våre utslipp. Da ble det enighet om at vi skulle lage det som nå er blitt Norges første regionale klimaveikart. Inspirert av bransjeveikartene, vi søkte klimasatsmidler, fikk 1 million til det, så de to fylkeskommunene stilte opp med minst like mye, satte ned arbeidsgrupper, faglige arbeidsgrupper, og har jobbet dette fram. Og så igjen så gjelder det jo å gjøre klimautfordringen litt mer forståelig. Så det er vi da også enige om, at nå fokuserer vi på ikke kvotepliktig sektor, for det er der vi virkelig kan gjøre en endring lokalt. Og så er vi opptatt i enhver sånn diskusjon å være mer faktabasert. Hva er utslippene på Agder? For her er det også så ufattelig mye synsing og så mye sånn, men hvorfor skal vi gjøre noe hos oss når industrien slipper ut der og når cruiseskipene kommer inn? Hvorfor må vi gjøre noe? Så det er å forklare at vi alle har et ansvar for å redusere utslipp i ikke-kvotepliktig sektor er en viktig jobb. Og da var det igjen bare fakta. Hva er utslippskildene på Agder i ikke-kvotepliktig sektor. Og da ser en jo veldig tydelig at veitrafikk er den største kilden. Privatbilismen og andre lette kjøretøy står for 35% av utslippene. Og legger vi til tungtrafikken, så utgjør veitrafikken halvparten av regionens utslipp. Så har vi litt deler av vår industri som ikke er en del av kvotesystemet. De står for 17%. Så ser vi landbruk med 13. Så igjen, fakta. Og da, basert på fakta, så skjønte vi at vi må lage et klimaveikart som handler om disse områdene. Om transport, om bygg, mat og landbruk,
og noe på industrien. Og så igjen å bare ta det videre. Når vi vet vi skal gjøre noe innenfor transport, hva gjør vi da? Jo, da må vi ha flere ladestasjoner. Og det vi også har gjort i dette veikartet, at vi har laget det sånn for de... Ja, det er litt kokke ut på Agder å si de største byene, men det er forskjell på liksom, den aller største byen, de mellomstore byene og de minste kommunene. For poenget er at alle må gjøre noe, men det er da å få flere ladestasjoner, så vi sier særlig da i bygdesenter og distriktene, fordi at i byen ordner markedet dette her selv, men utenfor byene så må vi inn og gjøre jobben, og de offentlige må også bidra. Vi har satt av penger i fylkeskommunen, hvor kommunene kan søke oss om penger til å sette opp ladestasjoner. Så handler det også om å bruke den innkjøpsmakten som allerede er snakket om, og så kommunene har jo ganske stor innkjøpsmakt, og det å ha fokus på å, når man skal be om en tjeneste, si at når vi ønsker levert den transporttjenesten så nærmest mulig nullutslipp som mulig, og når vi handler inn kjøretøy, så handler vi inn nullutslippskjøretøy. Så både det hva vi selv gjør i egen drift, og hva vi da søker for andre. Og så har vi virkelig prøvd å forklare og forklare og forklare at det viktigste vi gjør innenfor å redusere utslipp i transport, er å planlegge for å minimalisere transportbehovet. Og den er kjempevanskelig i flere kommuner å se sammenhengen mellom arealplanlegging og transport. For her sitter mange kommuner med gamle lovnader til private utbyggere som har planlagt for at dette skal skje. Men nå ser vi at noen av kommunene går inn og reviderer sine kommuneplaner, arealdelen, fordi de har ny kunnskap. Og kanskje må det i noen sammenhenger da gå inn i en dialog med de private som har regulert og si at det blir rett og slett for dyrt for samfunnet totalt sett hvis dette bygges ut. Men igjen, det å reise ut og forklare dette her. Vi var i 30 kommuner, alle 30 kommuner på Agder. Jeg var personlig i 26 av de. Og egentlig i lys av det som er sagt om å gjøre det konkret nå og nært, jeg registrerte stor forskjell på de kommunemøtene vi hadde før sommerferien, hvor mange lokalpolitikere syntes det var gøy å opponere mot meg og diskutere og sånn. Så de to fylkesordførerne stod jo der og lurte på hva som skjer nå. Til etter sommerferien, da folk hadde kjent på den tørkesommeren vi hadde. De hadde sett hvordan vinden blåste i Kristiansand sentrum, så trærne lå over Vestre Strandgate. Og de hadde sett den plutselige flommen vi fikk i august. Og i løpet av en time så sto bilene på Grim i Kristiansand sentrum under vann. Så etter sommeren så opplevde jeg en annen diskusjon rundt forbi i kommunene på Agder, for nå var det mer nært. Endringen som skjedde i København var jo etter den enorme flommen i 2011, for da skjønte innbyggerne, du skjønner det selv. Så det er sånn spennende å se hvordan det er, men det å gå ut med fakta. Så transport, byggen i seg selv slipper jo ikke ut enormt mye, men byggingen er jo viktig. Så det er da å få til utslippsfrie byggeplasser. Det gjør vi nå selv i fylkeskommunen. Vi skal bygge ny fagskole i Grimstad, som da blir selvfølgelig en fossilfri byggeplass. Det selv å gå foran og vise de konkrete eksemplene er viktig. Vi har bygd et bussanlegg, Dalane i Kristiansand, også bygd det tettere på Kristiansand sentrum for å redusere tomkjøringen til bussene. Men da masse solceller på taket for også å lade opp de nye elektriske bussene, det å vise til tre som bygger materialer. Der synes jeg kommunestyret Birkenes har vært ganske modig og sagt i vår sentrumsplan, de byggene som skal være langs Striba i Birkenes, Strøge, Striba heter det, det skal være trebygg. Altså gjøre de konkrete tingene dette er mulig å få til. Og at alle offentlige bygg skal være klimaneutrale. Når vi nå i morgen skal legge frem for fellesnemnda, hvor vi skal ha våre kontorer i henholdsvis Arendal og Kristiansand, så er vi nå inne på en tanke i det sirkulære økonomien. Kanskje vi skal bruke noen av byggene vi allerede har, i stedet for bare tenke på å bygge nytt. Det er jo den trappa som har vært fra Tech 10, Tech 17, fossilfri byggeplasser, til å tenke gjenvinning. Så dette er en reise hvor også politikerne skjønner mye mer av den reisen sammen.
så må vi gjøre mer innenfor mat og landbruk. Det at kommunene kan si til de som driver landbruk, det finnes jo ordninger med klimasmart landbruk, det å spre informasjon, ikke minst det at landbruk må også bidra til å redusere utslippene. Flere kommuner nå fokus på mer klimavennlig mat, det å bestille til institusjoner og møter andre, bestille lokalprodusert mat, og da mye mer fokus også på å redusere matsvinnet. Så det er veldig spennende med skogbruket. En ting er å bygge det som bruker det i byggemateriale. Vi har nå noen kjempespennende planer som vi bare følger med nysgjerrighet på Jordøya i Åmli. Kanskje tanker om et av de største bioroljeinvesteringene i Norge, snakk om 3,5 milliard kroner. Dette skaper jo en sånn begeistring for å se skogen som en viktig innsatsfaktor inn i det grønne skiftet. Så det er viktig. Og da industrien påvirker nasjonale myndigheter og jobber for bedre rammevilkår til industrien. Vi er heldige på Agder hvor prosessindustrien har jobbet så godt og systematisk i mange år. De var tidlig ute å ta bærekraftsutfordringen inn i sin virksomhet, produserer nå mye mer med mindre innsats av energi. Og hvordan de ser disse sammenhengene. Vi har også fått et av de to første katapultsentrene i Norge, Future Materials, for å virkelig jobbe med gjenvinning og sirkulær økonomi. Så det er liksom alle disse sammenhengene vi reiser rundt og da forteller at det er mulig å gjøre noe. Noen av våre, 6 av våre 30 kommuner er med i Klimapartnere. I morgen er det årsmøte i Klimapartnere for Agder. De som er medlem der reduserte fra 2016 til 2017 sine utslipp med 12%. De ser hvert år så går det an å redusere utslipp. Flere av de private bedriftene står frem og forteller hva de gjør. De sparer penger på det og motiverer andre til å gjøre mer. Og nå er også flere av kommunene blitt med der. Så det også bli miljøfyrtårnsertifisert. Jeg er litt stolt av at miljøfyrtårnsordningen ble etablert i Kristiansand. Klimapartner ble etablert i Arendal, så det skulle nå bare mangle at ikke vi skal jobbe mye, mye bra med dette her på Agder. Nå retter vi blikket fram til regionplan Agder 2030, basert på FNs bærekraftsmål. Og nå har vi tatt klima mye mer gjennomgående inn i planen, ikke som et eget område. Så denne foreligger ikke som papir, for det er ganske gammeldags, Anne. Denne her foreligger kun digitalt, men vi har prøvd da å oversette de globale og nasjonale utfordringene ned til hva det betyr på Agder. Og ved å reise rundt da til alle kommunestyrene, så har vi møtt rundt 800 lokalpolitikere som nå begynner å skjønne dette mer. Nå er jeg tilbake i byråkratiet, synes det er herlig å bare se hvordan de politiske prosessene går, men jeg registrerte at det var stor samling for Agder Arbeiderparti i helga, Agder Høyre i helga. Jeg så nå at det var mye mer diskusjon om klima på de to samlingene. Så det er lov å håpe på at dette blir et viktig tema inn i valgkampen. Takk. Da kan man bli stående, du. Det er jo så greit nå til dags, for nå kan man dele kunnskap, og dere deler velvillig denne kunnskapen, både på nett og hvor som helst, og du tar sikkert også møter med de som trenger det. Vi jobber alltid på Agder, stjel med stil, del med glede. Det kan jo alle her ta med seg, veldig stilig. Vi skal få opp Anders Bjartnes også, som er redaktør i Energi og Klima, for vi skal snakke om noe som kan være litt vanskelig for en del kommuner og regioner å ta inn over seg, og det er dette at man de neste årene trenger arbeidsplasser som harmonerer med målene i Parisavtalen. Og det kalles av noen omstillingsrisiko, og noen andre kaller det overgangsrisiko. Det er i grunn ikke så viktig, men det vi skriver i denne blekka vår, som er trykt i 4000 eksemplarer i papir og for øvrig går digitalt, det er all klimapolitikk har innvirkning på lokalsamfunn og enkeltpersoner. Enten politikken vedtas globalt, nasjonalt eller lokalt. Ny teknologi påvirker markedsforhold og økonomi. For en kommune er det viktig å spørre, har vi nok arbeidsplasser som står seg godt i en lavutslippsverden? Det er et vanskelig spørsmål, for et kommunestyre kan ikke bare vedta å legge om på en måte næringslivet lokalt. Men man må stille seg det spørsmålet. Har man nok arbeidsplasser, og vil det bli nok skatteinngang og verdiskaping i mitt lokalmiljø? Hva kan jeg gjøre i kommunen?
Så Anders, vi kan begynne med det mest åpenbare egentlig og vanskelige først, det er jo dette med verdiskaping knyttet til oljenæringen, som man har, mange kommuner har mye av inntekten sin knyttet til den. De er da særlig utsatt for omstillingsrisiko, men hvordan funker denne omstillingsrisikoen? Ja, det er jo, hvis vi ser litt sånn stort på det, så kan vi jo si at i løpet av en 20-30-årsperiode. Hvis vi klarer klimamålene sånn som Hygen viste oss, så skal vi ha nullutslipp i 2050. Og da trenger vi altså veldig mye mindre kull, olje og gass enn det vi gjør nå. Så den fossile energisektoren globalt, den skal ned. Og jo raskere det går, jo bedre er det for klima. Samtidig så vil jo det da på den andre siden skape omstillingsutfordringer for alle næringer som er koblet opp mot det på en eller annen måte. Og det gjelder i verden, og det gjelder i Norge. Men Tine, du kommer jo fra Sørlandet, altså nabofylket til Rogaland, og det er mye for eksempel oljeservice, mange ansatte i oljeservice. Mm. Veldig mye verdier pløyer ned i dette her. Hvordan kan man snakke om dette uten at noen føler seg på en måte, hva skal jeg si, uthengt eller ja? Det jeg ser den Nordeklyngen som leverer mye til oljerelatert virksomhet innenfor service, de har i mange år snakket mye om at vi er en teknologiklynge. For nettopp å ta den overgangen, for mye av den kunnskapen kan jo brukes i nye grønne næringer. Og så har de jobbet veldig tett sammen med Eideklyngen prosessindustri. Det vi har fått til med den Mechatronics Innovation Laben på Universitetet i Grimstad, bruker kompetansen. Så de ser jo nå at det kan brukes inn i for eksempel havvind. Mye av den samme kompetansen kan kjøres over til nye og mer grønne næringer. Så jeg synes de har møtt den kanskje mer offensivt hos oss enn i andre deler av landet, som har vært enda mer oljerelatert enn vi har vært på Agder. Men jeg var intervjuet han Arne Austreid, som er bankdirektør i SR-Bank i Rogaland, rett før jul, da vi ga ut en rapport. Og han sa som så, han har jo vært i banken i veldig mange år og forvalter enorme summer egentlig. Nå var utlån til oljesektoren var nå nede i 6%. Men det han sa, noe av utfordringen i en region som vår, som er så involvert i olje og gass, er at det kan bli for lite fokus på alternative arbeidsplasser. Mange av arbeidsplassene i oljen må på sikt erstattes. Og banken har valgt å ta en aktiv rolle ved å støtte opp om utviklingen og finansieringen av nye arbeidsplasser. I 2015 etablerte vi en gründerhub i Stavanger, og han mener at de da har vært med på å etablere 200 nye arbeidsplasser. Så dette samarbeidet da mellom bank, kommunestyre, lokale næringslivsforeningen og så videre, her må det være mulig å få ting til hvis man tør også ta saken på bordet. Jeg vet ikke om du vil skrive. Begge to. Ja, begynner Tine. Nei, her igjen er igjen det der langsiktige samarbeidet så viktig. Nettopp det å erkjenne at vi skal gjennom en omstilling sammen, og den må gjøre både privat og offentlig. Og her opplever jeg i hvert fall på Agder, hvor næringsforeningen har vært kjempeoffensive på å invitere inn til den type møter for å ta opp problemstillingen. Hos oss har ikke dette vært skjøvet ned og bort i et hjørne. Dette er en utfordring. Og så ser du da at vi har kompetanse, vi har nye muligheter. Det jeg nevnte med biocin i Åmli, den grønne økonomien, med den blå økonomien, det er nå enorme omsetninger i havnæring og vest i Agder, som da dukker opp. Jøss, har de holdt på med det i mange år? Fordi at de har vært i skyggen av det andre. Nå kommer de mer fram og ser også utviklingspotensial. Men det må snakkes om. Ja, jeg tror det er en fare for at vi undervurderer den omstillingen vi står for som samfunn, altså at vi ikke tar inn over oss at det skal skje svære endringer, og at det egentlig kommer litt uavhengig av om det er Karl-Erik Schjøtt-Pedersen eller Siri Lundberg som får bestemme oljepolitikken i Norge, så er oljealderen på mange måter på hell. Altså det kommer til å bli mindre arbeidsplasser, mindre investeringer, lavere betydning for, mindre betydning for statens inntekter, uansett. Og dette må vi snakke om og jobbe med og se videre i da. Derfor synes jeg det ordet jeg bruker her da, klimarisiko, er et så fantastisk godt ord. For det vi holder på med er en omstilling. Og i enhver ledelse av endring så lager det jo en risiko- og sårbarhetsanalyse. Og den omstillingen vi skal gjennom, så må vi lave mer analyser på klimarisikoen, hva det betyr. Og så må du ta det ned til hva angår dette meg i min kommune.
Det tror jeg viktig. Superviktig at det ikke bare handler om olje og gass. For det, hvis du nå begynner å jobbe og se på klimarisiko, jobbe med omstillingsrisiko, så ser vi at det gjelder nesten tvers gjennom hele næringslivet. Ja, du jo opptatt av forbrenningsmotoren. Ja, altså det bare som et eksempel. Da. Altså, hva skjer når forbrenningsmotoren blir borte? Altså, hvor mange arbeidsplasser og hvor mye verdiskaping knyttet til forbrenningsmotoren på en eller annen måte? Altså, hvis du produserer kløtsjplater, da, så det game over. Det ingen som trenger kløtsjplater lenger I en verden der alle biler elektriske og har automatgir. Det liksom ferdig vare. Men det bare for å undersøke at det, altså hvis vi ser på nye næringer da, som kommer, og næringer vi tenker at kanskje ikke så utsatte, så kan de være det likevel. Altså, jeg tar laks. Laksoppdrett. Opplagt en vekst, stort vekstpotensial I Norge, men hvis det sånn at vi henter soja fra Brasil og fôrer laksen, og så flyr laksen til Kina, så hjelper det ikke så mye om det vindmøller på anleggene som tar ned klimagassutslippene der den laksen produseres, hvis vi ikke liksom har orden på hele verdikjeden. I kraftsektoren, som jo på mange måter tenker at okay, dette så ren kraft, det helt fint, det bra. Det behøver ikke være sånn at en vannkraft et vannkraftselskap på en måte unntatt for klimarisiko. Nei, her kan det skje endringer både på teknologi og politikk som endrer rammene for de virksomhetene veldig raskt. Og det må da I det tilfellet lokale eiere og som ofte kommuner og fylkeskommuner liksom gå inn I og se på da. Supernærmete CO2-pris, ikke sant? Hva betyr CO2-prisen for verdien på et kraftselskap? Det har kjempestor betydning, men det du skal liksom ned og nerde litt I Excel-arkene før du ser det. Men det jo nerding som ofte gir gode svar, så det får man bare fremheve og fremelske, så det må man gjøre mye mer av fremover. Det ser ut til at dere har vært veldig detaljorientert I arbeidet på Agder. Så det dette med at de som da går foran, man skal jo ha noen som går foran, men det kan også være dyrt. Og man ser jo for Hordaland som har gått foran på dette med elferger og så videre, de sitter med en kjemperegning som får ekstra utgifter fordi de ønsker å gå foran og fordi de ønsker å være opptatt av klimarisiko. Det må man også tenke på. Ja, dette her har du sikkert noen erfaringer med fra regjeringsarbeid, altså hvordan du fordeler kostnadene mellom ulike nivåer når en setter inn en ny teknologi. Altså, hvem skal betale for den første elferja eller for den første hydrogenbåten eller hva det måtte være? Fra mitt ståsted så virker litt urimelig hvis det sånn at de som går foran og tar på en måte risiko med først ute da, at de skal I en kommune eller fylkeskommune at plutselig så kan det dukke opp og være en trussel mot en videregående skole eller et eller annet vi ikke har råd til fordi at du først ute med en elferge. Men vi har gode virkemidler for det I Norge. Spørsmålet bare om vi må ha større volym på det, men jeg tror både klimasatsmidlene, Enova-støtteordning og miljøteknologiordning til Innovasjon Norge fungerer jo nettopp for å avlaste risikoen på det. Så jeg tror jo ordningen der. Spørsmålet om de store nok I den enorme omstillingen vi skal gjennom. Det var vel egentlig et godt stikkord, tenker jeg. Jeg sier tusen takk til dere to.